til frokost I dag, så blir det noen nydelige knekkebrød med litt pålegg og en kopp instant coffee. Vi tar en liten oppdatering på hva Yr sier. Akkurat er vi det nå, ved Gjelvåsita, så melder en 22 grader og 1-2 meter I sekunde, og sol og oversida. Så blir det en helt sinnssykt fin dag. Etter min mening så det ingenting som slår rørosmør. Det assosierer jeg med sånn tursmør. Har det alltid med på tur. Bruker det ikke ellers. Så litt sånn luksussmør når man skal kose seg litt ekstra. Nydelig. Nå står jeg her ved Gjelvåshytta, og så kan du gå trekanten, ja, enten ved å ta nordøst opp til Gjelvåshytta, eller først gå mot Trollhundshytta. Så det jeg skal gjøre I dag å ta nordvestdelen over fjellet, siden det best vær I dag. Gå mot Trollhundshytta, og så tror jeg blir over Trollhytta sånn I morgen, hvis været tilser det. Jeg tipper at det blir den siste skikkelig godværshelga nå før høsten virkelig slår til. Altså det ikke ofte at man kan få 20 pluss grader I fjellet I september. Det ikke ofte altså. Nå begynner trærne også å bli litt gul. Så nå det ideelle forhold. Ikke så mye mygg. Så det bare å nyte til det fulle. Spesielt dagen I dag. For en dag. Hvis du ikke har vært I Trollheimen før, så vil jeg absolutt anbefale Trekanten. Det kanskje den mest ikoniske turen vi har I Trøndelag. Stiene kjempebra, ikke så veldig lange dagsetapper. De jo klart tung, altså den anses jo som krevende. Men du kan fint gå den på 3 dager. Jeg har tidligere gått den på 2 og på 3. En del velger også å ta turen som en løpetur, så alt mulig. Men helt klart en tur som kjempefin å ta hvis ikke du har utforsket Trollheimen tidligere. Til lunsj I dag så blir det Gjøvik lefserull med rørossmør, litt ost og paprika og P1 I bakgrunnen. Nå det popquiz på radioen. Det altså noe av det beste å ha med på tur. Det en
en liten radio med DAB. Den faktisk helt rå, fungerer nesten overalt, selv om det ikke dekning. Batteriet bra, sommer som vinter. Så det en god følgesvenn altså, å ha med seg på tur. Anbefales på varmeste. Ja, nå har jeg funnet fram stavene. Jeg synes det fantastisk å bruke staver I fjellet. Du tenker kanskje at det ikke bare gamlinger som bruker staver. Men både I motbakke så kan du bidra en god del med overkroppen. Og du kan avlaste når du går nedover. Og så fungerer de også som teltstenger på det teltet som jeg har med. Så det litt sånn multipurpose bruk. Og ja, hvis du ikke har prøvd det så... Teste, se om det noe for deg. Her faktisk noen som har laget en liten lounge. Det må jo testes. Skikkelig digg. Skal vi få ta en liten sjokoladebit og nyte sola. Det første her. I morgen så kommer styggværet. Lavtrykket med kulde og vind og regn. Men jeg skal leve lenge på den dagen her. I hvert fall frem til søndag kveld. Nei, søndag, mandag. Bare vært ute I 3 dager, og forhåpentligvis fullført trekanten. Det du ser foran her nå, det snota. Veldig populært fjell å gå på tur opp det. Jeg har hatt en ekstra dag, og det har vært god vær. Så kunne jeg tatt og campet ned ved Trollheimshytta, og så tatt en dagstur opp til snota. Ganske rått altså, når rypa så lite redd. Den stod 3 meter fra han, og så flyr den ikke. Nei, det sinnssykt kult. Virkelig, virkelig gøy. Man kan gå tørrskodd over I elv, så vil jeg si at det ganske bra, altså. Men de steinene som var fuktige, de var helt sykt glatt. Så bra at jeg ikke hoppet til noen fuktige steiner, for da tror jeg det har begynt å gå gjerlig. Nå bare en solid klatretappe til toppen. Så jeg setter meg ut på kartet at det skal være noen sånne små vann der. Håper jeg kan ta en liten dukkert. Fylt opp drikkevann, så jeg har det til maten og sånn I dag. Og da blir det å peise på. Dette snart 4:30. Ja, ingen 1,5 time, så skal jeg etablere hjem. Det bra. Ses på toppen.
15, så jeg spotter noe vann her. Forhåpentligvis så er det noen gressflekker også, så det går an til å sette opp teltet. Hadde vært helt rått da å ligge på toppen her i natt. Jo da, det går det. Det går, det går! Her er jo decent. Bare for å rydde bort litt av den steinen som stikker opp, så er det jo veldig flott og fint her. Vi prøver. Det neste på agendaen da er et lite bad, og så er middag. Det er jo ikke akkurat noe djupt her, men djupt nok til at lagt den i hvert fall. Tid for litt middag, og i dag har jeg virkelig slått på så stortromma. Wok-grønnsaker. Ferdigstekt skiva kylling, nudler, red curry, kokosmelk. Så det kommer til å bli helt outstanding. Og selvfølgelig en kald igjen, som ikke er så kald. Ikke rart at sekken blir litt tung. Da skal jeg tilsette seasoning og tilsette kyllingen da. Hvis jeg klarer å spise på alt her, så ble jeg imponert over meg selv, men etter dagens marsj, så er vel ingenting umulig, tenker jeg. Åh, ja. Dette regner med et typisk problem når du er på tur. Så Danny, min kompis, har oppdaget denne. Den er ekstremt effektiv, og gjør at du får et skinnende, rent resultat. Og hvis det er harde ting, eller en ting som er vanskelig å få bort, så tar du baksida som er hard, og skraper jeg. Og der, det er jo ganske bra. Jeg må si det. Ta meg kamera nå for å gå og sjekke hvordan solnedgangen er. Jeg tror den kan være ganske så praktfull her på 1300 meter. Så vi får gå og se om det er noe å få med seg. Lala. Åh, åh, åh. Ja da. Den er nok hardt å få med seg, ja. Det var ganske bra timing, for å si mildt. Jeg tror rett og slett at jeg skal bare finne senga. Da kanskje game litt, og så i kveld. Klokka er jo tross alt 5:30. Så jeg tror that's it for i dag. Vi får starte dagen med å se litt på kart. Helt til venstre her, nå ser du det, så er det Trollheimshytta. Så det jeg gjorde i går, da tok jeg og kom stien fra Gjøvlåshytta. Og så krysset jeg over elva her, før jeg kom helt ned til Trollheimshytta. Og så begynte jeg å gå opp fjellet i Geitetå. Så nå ligger jeg på toppen her, på 1300 meter over havet. Så tenker jeg da at jeg bare fortsetter nedover. Har den avstikkeren til som tar meg rett hjem tilbake til Gjøvlåshytta. Altså, det er ikke helt utenkelig egentlig at jeg klarer å komme meg hele veien til Gjøvlåshytta i dag. Så
så vi får se litt hvor lang dagsmarsj det blir. Men nå tror jeg det går 7:15, så jeg skal i hvert fall klare å være i gang med dagens marsj, sånn i 8:30. Så jeg skal da gå igjen 10 timer, så ser vi ganske langt. Da frokosten klar. Et par knekkebrød med litt ost og chorizo og paprika. En solid mengde smør. Jeg har snart spist opp halve pakken med smør nå. Den åpnet jeg i går. Kopp kaffe. Mistet en chorizo-bit oppi kaffen, så nå jeg litt sånn chorizo-fettlag på toppen. Med ekstra smak, det. Litt pikant. Så det bra. Regnet har gitt seg litt. Det har vært vel mindre lyd på duken, så da satt jeg på at det var bare noe litt kraftig byga i dag tidlig. Og så at jeg slapp å gå i striregn. Da var jeg i gang med en ny dag. Det var egentlig veldig fint å gå nå, det er jo ganske tett tåke og sånt, så det liksom ikke så bra sikt, men det i hvert fall her så så godt som vindstilt. God temp, jeg så på termometret i stad, det var cirka 10 grader, så det ganske decent. Så hvis det holder seg sånn her litt utover dagen, så jo det helt 10 av 10. I dag kan jeg være veldig glad for at jeg gjorde unna de høydemeterne, så at jeg slapp å starte på en stigning på 500-600 meter. Nei, det er kanskje ikke så mye. Men i hvert fall en god del høydemeter. Slipp å ta unna det til å begynne med. Og slipp å bli så varm og svett, så det er skikkelig digg. Nå er det bare å holde et jevnt tempo, så ser vi litt hvor langt vi kommer i løpet av dagen. Nytt tur. Jeg gikk i mine egne tanker, og så plutselig så bare dukket opp et kjempestort reinsdyr. Ja, en litt på vei tilbake igjen nå. Ja, kanskje en nysgjerrig. Ser på meg som en rival. Jeg har sett reinsdyr når jeg har vært på tur før, men jeg tror jeg kan takke tåka for at jeg kommer så tett inn på dem. Dette var jo kjempeartig. Så akkurat at det var en ny gjeng med reinsdyr rett borte her. Hvis jeg klarer å lure meg inn på noe, kanskje vi prøver å få noe shots ganske tett på. Det var gøy. Vindretningen er riktig, vindblass mot meg, så de lukter meg ikke. Nå får vi se. Der er han, vet du. Det jeg er mest fornøyd med å ha tatt med, er en kilo med mel. Jeg tenkte jo egentlig at jeg skulle bake brød og sånt til frokost. Men det har ikke blitt noe av. Så det er kjekt å ha med litt ekstra, bare for å bære litt. Men nå har jeg jo gode lomper, og så har jeg spist knekkebrød og sånt, så det er for så vidt bra. Bedre å ta med litt for mye mat enn for lite.
Da jeg straks kommet ned til bilen. Det betyr at trekanten komplett, og turen fullført for denne gangen. Takk for at du fulgte med, og så ses vi forhåpentligvis til det neste eventyret. Ha det!